nå det Jørgen Harlands tur. Se hvordan det går, og her kommer Klippbakken inn i bakken. Der kan vi bare tire. Det går bra. Snekkerne skal holde seg opp i skråningen. Det nedre begrensning her, går han på den siden, så det brutt. Jensen, han ligger på en sjetteplass med gode muligheter til avansement. Vi ser om Kristian klarer å snike seg forbi den nest siste porten her. Og at Jørgen Harland var borte med denne avstand, Kristian, men han vel også borte med avstand. Han på lov å kanten, Kristian Jensen også. Joakim Knudsen og Termination X fra kjørklubben KNA Telemark ligger på andreplass så langt. Kommer. Det først og fremst å ikke berøre denne nest siste porten. Det ser ut til å være nøkkelen. Det vel første 350 poenger. Her på plassen så har vi gått med plass til publikum på øyeblikket, og nå har vi fått flyttet vekk alle Formula-bilene også. Sånn det. Dette plassen å være, så ta turen ned hit. Her det godt med plass for tilskuere. Det går fint, det gjør ikke det. Og der igjennom. Svensken, han gir ingenting med dørene. Det 50 også på svensken. Der står vi Dusty Chicken og Thomas Lønskogen fra Hønefoss. Ligger på tredjeplass, 966 poeng. I dag har det bilt for Hønefoss-teamet. I går var det en ganske begredelig dag på jobben, endte langt ned på lista med masse tekniske problemer. I dag har ting fungert storveis for teamet fra Hønefoss. Det har virkelig vært en tar et rygg på minus 40 på det om man forsøker igjen. Får noen bladtrekker på. Ja da. Får litt mørkt ut en lite øyeblikk der, men så de har satt 4 eller noe sånt nå en sesong. De skulle prøve å sette verdensrekord i kjøring på rad. Det har vi bevist før her i Skien. Vi gamle det makter opp noen år til hvor vi planet greit over. Mer trøykjøring enn på flatmotkjøring. Veldig høyt oppe, Kristian Jensen, og det var
Christian Jensen. Tommy Nygen, litt urytte ned. Vi ser de andre førerne har sluppet seg mye lenger ned og forsøker høyt oppe, og da finner han ikke feste rett og slett. Har et bruk der minus 40 poeng, og det betyr mål på det klarer han ikke. Tommy Nygen kommer ikke til mål dessverre i bane 4. Tor Erling Kristoffersen. Og bilen etter. Denne bilen norsk ut. Den kjørt av Tor Egil Torland i mange år. Man har blå etter Ønskelig Betty. Har vunnet alt som vinnes kan denne bilen. Det jo stas når de kommer helt fra Sveits for å delta på Formel Offroad her i Skien. De var også i Hønefoss tidligere i år. Det jo ikke miljø overhodet nedover Europa for Formel Offroad. I Skandinavia og Island vi kjører denne motorsporten, og Sveitsen har framme forbi. Da setter toppen, det vel fullt på det på Andikyn og Sveits. Det hadde smakt det for trønderne. Da fortsatte han fortsatt håp om fastplass i dag også. Så håper han neppe til mål. Den vel utenfor målporten. Gjær ut til venstre. I Bonfight-klassen. Så må på tredjeplass så langt, Sindre. Kjører bilen turbotroll. Det en ren 350 poenger i dagens konkurranse i Bonfight. Her kommer Kevin. En liten resultatlista. Det vel klokkeregn 3.50 også. Ta det i gang. Ligger på en kjempebra. Ja, det går. Og bygget en mål i tidspunkt. Satte med tid der. Men jakten ikke over. Han nå jobber og kjører nå for en pallplass igjen en sammenlag, først og fremst. Hadde jo et håp om å kjempe opp seieren før disse to løpene i Skien, men endte på å gå på 8. plass, og med det så forsvant det men enda typer. Ja, stigen av partiet, det var det.
Cirka samme miljøet i hvert fall. Klokka er i bilen kun i 10 dager. Dette er det aller første løpet. Det vil si, i går var det aller første løpet. Ligger på en 5. plass til Brynjar. Kjører 350, hun er med og kjemper om NM-titlen. Celine. Så langt så ser det veldig bra ut. På Trønderjenta. Bønderud bare Parkrykker en gang, det er minus 40 poeng. Får med seg 310 poeng. Det var Øyvind Herland klare her. 350 poeng her, eller noe i nærheten for Herland sin her i valgtiden. Det holder perfekt. Har ledet NM sammenlagt fra første løp og ble europamester tidligere år, Øyvind Herland. Bilen den heter Crazy Cowboy, og her er det hverken Muscat eller turbo, her er det bare kubikk turbo og kontakter.